Ikke sant? Yeah! Litt saktere, kanskje? På sykehuset en sen februar kveld kom det til stilen noe for til seg. Som to dropper vann kom vi ut og lyste på verden. Det var kult det. Nå tida gått og vi vet hva vi skal. Vi satser på livet med humør og barn. Så alle sammen si i kor nå. Åh, som to dropper.